Hei Trond, du er akvarist på Atlanterhavsparken, og du er også den som har ansvaret for å samle inn all fisken som svømmer bak deg her og ellers på akvariet. Og du har vel kanskje din mest spennende måned du akkurat nå? Ja, det stemmer. Fordi at rett utenfor akvariet her, så skjer kanskje de største vandringene på hele kloden. Det vil si at silla kommer sørover i enorme mengder, og nå skal silla gyte og legger jo eggene sine ned på bunnen, og der står jo selvfølgelig torsken og sein og gnafser og koser seg, der de mesker seg. Først spiser de sill, og så begynner de å spise sillerom, og når de er ferdig med det, så begynner de å leke seg litt, og så skal de i gang med gytinga. Og torsken og sein, som vi ser bak oss her, de gyter jo i Atlanterhavsstokken på lik linje med dem som er ute. Eneste forskjellen er at det som skjer her nå, blant annet med sein, de gyter jo over en lengre periode, og de er en hel gjeng som gyter litt sånn her og der, mens torsken da, da finnes ved en make, og de går buk mot buk og gyter i tankene. Det skjer litt senere enn med sein. Det som skjer med rogna da, som mange lurer på her, den vil jo forsvinne ut i havet med vannet, for vi skifter ut ca. 7-8000 liter hvert eneste minutt. Så hvis det er befruktet egg her, som forsvinner ut i havet, så kan det hende at det blir en torsk eller en sei fra det som er skjedd her. Laget i akvariet og da vokser opp ut i det fri. Helt riktig. Det er litt sånn kjærlekskroken dette her, akkurat der som du stender da, for det er vel her de samler seg på disse tider av året? Ja, hvis vi ser steiner nå, så er de litt sånn spretta, men når det begynner å nærme seg ut på dagen, så står de gjerne høyt i tanken her og svømmer en gjeng i lag. Og så slipper de litt rogn og melke, og så svømmer de litt og leker seg litt, og sånn holder de stort sett hele dagen. Og nå begynner vi å se ut før her at båtene begynner å samle seg, så da betyr at her er noe som skal skje inn i Borgundfjorden. Det er helt riktig. Jeg hørte rykter om i går at det var bra med torsk litt en time utenfor Godøya, på det vi kaller for Fausken. Fikk den veldig bra med torsk, og temperaturen er veldig gunstig i år. Det er lenge siden vi har hatt en så gunstig gytetemperatur. Disse fiskene her vil jo helst ha mellom 4,5 og 6,5 grad. Så i år tror jeg fisken kommer i Borgundfjorden for å gyte. Oi, så det ser ut som en god Borgundfjord-sesong i møte da? Tror det blir en kjempesesong på Borgundfjorden. Så for dem som ikke har stelt ved fiskestangen sin og smurt sneller, de må gjøre det nytt.